I denne videoen skal jeg gå gjennom noen ulike verktøy for å ta skjermopptak, som dere kan bruke når dere jobber med digital historiefortelling. Og skjermopptak, det vil si at vi gjør et opptak av skjermen på maskinen vår. Det kan være et opptak av hele skjermen, eller det kan være et skjermutsnitt. Og disse skjermopptakene, de kan vi kombinere med ulike presentasjonsverktøy. Det vil si at du kan ta et presentasjonsverktøy du kan godt fra før, og så kan du ta et skjermopptak mens du presenterer. Det er mulig å vise bilder, å vise presentasjoner, eller å vise nettsteder, eller andre ting du ønsker å ha med i din digitale historiefortelling. De tre skjermopptaksverktøyene jeg skal gå gjennom nå, det er ScreenPal, PowerPoint og Zoom. Og så har vi en egen video som viser skjermopptak på iPad. Da starter jeg først med skjermopptak i det programmet som heter ScreenPal. ScreenPal er et program som ligger gratis tilgjengelig på nett. Da går man inn på screenpal.com, og der finner man en ulike ressurser som ligger. Og hvis man trykker på produkter der, så kan man velge å laste ned et program for å ta skjermopptak, eller man kan ta skjermopptak direkte i nettleseren. Gratisversjonen gir tilgang til å ta opptak på opptil 15 minutter per opptak. Du kan ta så mange opptak du vil, men hvert enkelt opptak kan ikke overstige 15 minutter. Når du starter opp programmet, så kommer det opp en sånn liten meny nede til venstre, og så får du muligheten til å markere den delen av skjermen du vil ta opptak av. På screen så velger du hvilken skjerm du vil ta opptak av. Du kan ta opptak av kun skjermen, kun webkamera eller en kombinasjon av disse to. Du velger også størrelsen, du velger mikrofon for fortellerstemmen, og du velger om du vil ta med opptak direkte fra PC-en, f.eks. hvis du skal spille av en film. Men dette er ikke tilgjengelig i den gratisversjonen, bare så dere er klar over det. Inne på preferences så kan dere også gjøre litt egne innstillinger hvis dere vil gjøre noe tilpasset det videre, mer enn dette. Når du starter opptaket, så er det bare at du trykker på REC nederst i hjørnet her. Der ser den er litt avklippet, dessverre. Når du trykker på den knappen der, så starter det litt av nedtelling. Mens du gjør opptak, så kan du pause. Og du har også mulighet til å pause og så hoppe tilbake til det forrige stedet du tok pause, hvis du har tatt et lite en del av opptaket som du da ønsker å spille over, så er det enkleste måten å gjøre det på. Det er rett og slett å ta noen pauser underveis, for da har du punkter du kan gå tilbake til. Når du er ferdig med opptaket, så trykker du på done, og da får du opp noen valg. Det ene er at du kan gå inn og gjøre litt sånn enkle redigeringer på filmen. Og så kan du også velge den som heter Save Upload. Og hvis du da trykker på den, så har du mulighet til å lagre direkte på maskinen din. Så dette er et verktøy som passer fint hvis du skal gjøre et skjermopptak og bruke ulike programmer, for her er du ikke knyttet opp mot et bestemt program mens du gjør opptak. Vi har også mulighet for å gjøre skjermopptak i PowerPoint. Vi tenker ofte at i PowerPoint så kan vi spille inn en presentasjon, men vi kan også spille inn skjermen fra andre programmer, og vi har muligheten til å veksle mellom programmer mens vi holder på. For å få fram dette så må vi først åpne PowerPoint, og da bruker vi skrivebordsversjonen, ikke online-versjonen. Når vi er inne på skrivebordsversjonen av PowerPoint, så trykker vi på den fanen som heter spill inn. Den har en sirkel rundt seg oppe til høyre her, sånn omtrent midt i skjermen. Og når vi kommer inn på den, så ser vi at vi har ulike muligheter for opptak, og den ene heter skjermopptak. Når jeg starter skjermopptak, så er det greit at jeg har ferdig åpnet det programmet jeg skal bruke, og så kan jeg bruke alt tab tastene for å bytte mellom programvinduer. Men det er sånn at den åpner seg automatisk i det. Hvis du for eksempel har Word åpent, så åpner den seg automatisk i Word når du starter opptaket. Så når jeg har startet skjermopptakeren, så ser vi at jeg får en rød ramme her. Den markerer det området som blir tatt opp. Og da er det sånn at jeg kan selv stille inn hvor stor del av skjermen jeg ønsker å ta et opptak av. Det kan være fint hvis man ønsker å ta en opptak av deler av skjermen, samtidig som man har notater fremme på andre deler av skjermen. Så starter man opptaket ved å trykke på den røde opptaksknappen, og da forsvinner den lille menyen som er på toppen.
For å få den fram igjen, så må du bare ta musepekeren helt opp til toppen på skjermen, og da blir den synlig. Hvis du ønsker å gjøre det raskere, så kan du på Windows-maskiner trykke Windows-tasten, Shift og bokstaven R, og da får du fram, da kan du starte innspillingen, og du kan pause innspillingen. Og hvis du ønsker å stoppe innspillingen, så tar du Windows-tast, Shift og Q. Q for quit, R for record. Når du starter innspillingen, så kommer det en nedtelling, og når den nedtellingen er ferdig, så forsvinner som sagt den lille menyen, og selve opptaket starter. Når opptaket er ferdiggjort, så legger det seg som et lysbilde inne i PowerPointen din. Da har du to valg. Da kan du enten lagre PowerPointen din og ha den som at den blir en liten video, men du kan også høyreklikke på opptaket i PowerPointen og velge lagre medier som, og så lagre den som en film direkte derfra, og da må du velge å lagre den som en MP4-fil for å få den som en film. Så der har du altså to ulike lagringsmuligheter. En annen mulighet for skjermopptak, det er å bruke Zoom. Vi tenker jo stort sett på Zoom som et videokonferanseverktøy hvor vi kan organisere møter og snakke sammen, men vi har også mulighet til å ta et opptak av dette møtet. Så hvis gruppa har laget en presentasjon, så kan en person opprette et møte, invitere de andre, dele skjerm, og så tar vi et opptak av den skjermen. Og da vil jo alle ha mulighet til å snakke og bli spilt inn på det opptaket. Nå er det litt ulike oppsett for hvordan det ser ut når man oppretter Zoom-møter. Men det som er felles for de andre er at når du skal opprette møte, så må du velge New Meeting. Som sagt, ulikt hvordan det ser ut, men det heter New Meeting hos alle. Og så må du invitere inn de andre som skal presentere, hvis det er flere som skal være med på presentasjonen. Når dere har åpnet opp møtet, så kan man gå inn på avanserte innstillinger nede, der ser på skjermdelingen her, at man kan velge både hvilken skjerm man deler og hva slags lyd som deles. Og når det er gjort, så trykker man på Share, og da er det greit at dere er avtalt på forhånd hvem av dere som skal dele skjerm, og hvem som skal delta uten å dele skjerm. Og det er også her mulighet til å sette på litt sånn optimalisering. Så du kan velge her om du skal dele hele skjermen, eller om du skal dele deler av skjermen. Så her er det vist hvordan det ser ut når det er en skjermdeling som pågår, og så ser vi da at det er en grønn ramme rundt den delen av skjermen som deles. Den grønne rammen blir borte når man stopper skjermdelingen. For å starte opptaket så må man gå inn på More-menyen, og da er det den som inviterte til Zoom-møtet som har anledning til å starte opptak. Noen ganger så kommer det opp en innspillingsknapp direkte i menyen, men hvis ikke så må man gå inn på More og trykke Record der i menyen. Og de som skal delta i møtet, de må da godta at det blir gjort et opptak. Det er også mulig å pause opptaket underveis, og så kan man stoppe opptaket når man er ferdig med det som skal spilles inn. Når man stopper opptaket så kommer det ikke noe spørsmål om lagring, så bare vær oppmerksom på det, men det blir lagret likevel. Når Zoom-møtet avsluttes, så kommer det opp et vindu hvor det står at møtet konverteres som en innspilling, og den blir lagret inne i Zoom-mappa på maskinen din. Der kommer det tre filer, og det er den som heter MP4, som er videofiler, så det er denne dere skal bruke. Noen tips før dere starter å gjøre opptak, og det første er å sjekke at mikrofonen fungerer i det programmet dere har valgt å bruke. Det kan være lurt å ta et lite testopptak før dere starter innspillingen. Og hvis dere bruker PowerPoint, så kan det være en idé å lagre filer som en sånn PPTX-fil før dere eksporterer videoen. Altså åpne PowerPoint, lagre filer først, og så begynne å jobbe med innspillingen. Da er dere sikre på at ikke noe går galt mens dere holder på. Og så husk, det opptaket trenger ikke være perfekt. Det gjør ingenting om det er litt smårusk underveis, så lenge lyden er god, og dere får formidle det dere ønsker å formidle. Lykke til!